Oslo-regionen. Helt precis vad som har skjedd, det är osäkert. Mamma är död. Och så vaknade du igen. Vad betyder det? Jag vet inte. Mor på sykehuset. Nei, da mister vi henne igjen. Jeg har savnet deg. Jeg elsker deg. Når jeg sier du vil, eller ikke. Se, mamma. Er den ikke din? Du må ikke holde så hardt. Nå må du slippe. Eva, slutt! Jeg elsker deg. Når jeg sier du vil.